Snyltdyret av Theodor Kittelsen. Det var en bedre middag. Talerne ved steken avløste hverandre. Ansiktene bluste om kapp med vinen. Det klinget fra glass og tallerkener. Spøk, latter og godt humør fylte salen, så stemningen steg som en bugende glad ballong. Men med rett går døren opp. Inn trenerer en underlig fremmed. Han ligner mest en fransk offiser. Flott og fin. Sabel ved siden og brystet fullt av ordner. Uten å ta hatten går han like til bords, finner en ledig stol og gir seg til å gafle i seg alle krefter. Han spiser og drikker for to, mens gjestene, høyst forundret, skotter bort på ham. Og verten, forlegen, rykker frem og tilbake på stolen. Endelig, godt og forsynt med mat og drikke, ser han seg med om med vassende, smilende og et veltilfreds blikk. Raper med anstand, tørrer omhyggelig munnen med servietten, tar med en blassent mine en tannstikke og pirrer flott sine ruiner. Verten er i all rysende forlegenhet, men gjestene omkring begynner å knise og le og hviskende dulte hverandre. Den fremmede rynker sine øynebryn og stirrer fornærmet på den forbløffede verten, som nervøst hopper frem og tilbake på sin stol. Saken bør tas diplomatisk, tenker verten. Han klør seg hodet og kremter. Unnskyld, min herre, min hukommelse. Jeg husker ikke, har jeg hatt en ære? Men fyren bare stirrer på han med sine bløtkokte øyne og spør. Jaså? Situasjonen blir pinlig. Gjestene kniser og hvisker. Mannen må være splittende gæren. Her er det jo ikke en eneste en som kjenner ham. Eller, det skulle vel ikke være. Så hopper det opp en liten vittig fant med noe flott hår under nesen. Jeg kjenner fyren på fingrene. Det er den berømte general Boulanger. Da brister latteren løs med skral og spektakkel fra alle kanter. Verten reiser seg, enda litt usikker og tvilende. Men den fornærmede gjesten farer opp, og med dundrende slag i bordet så fat og krus, vin og stek danser om, freser han mot verten. Ut med deg, din stut! Nå blir det et leven uten like. Slik er jo i den høyeste grad meningsløst. Hva pokker har denne tynnbente, uforstammende snabeldyr her å bestille? Denne umåtede slinkefant med fingrene hengende på lik sugeapparater som på ekkel på lupp. Ut med snyltedyret, lyder enstemmig fra samtlige gjester. Og nå er det også forbi med vertens tålmodighet. Rasende styrter han mot snyltedyret, griper en rødglødende ildtang og kniper den med inderlig tak i de store, flate ørene på snyltedyret, så det dufter svidd. Ditt fordømte snyltedyr! Her har du snuset. Hvem er det som er førstemann her i huset? Et inderlig pip lyder fra det smertefulle, rynkende snylteskaftet på den storartede fremmede, som sjangler frem og tilbake under vertens kraftige nakketak. Hans egen sabel slår ubarmhjertelig ben under ham, og ved et velment spark i baken sender han på hodet nedover trappen. Sabelkling og meget larm blir enden på hele historien.